De to siste årene har Mot opplevd et gjennombrudd, og på mange måter står Mot-turnéen som et bevis på det. Den store hitten på turnéen har vært Mot-sangen. Det finnes dager som er grå. Det er som livet er. Men tenk at motgang mest mulig, så vis at du kan, at du har styrke og mod. Det handler om å stå i land, ta dine egne valg, dag etter dag. Du kan ikke gjemme bort hvis livet føles tungt. Kom fram, noen er der for.